Hei, Susette Påske heter jeg. Jeg da direktør I Museum Research Trøndelag, og jeg har da fått ansvaret for den fjerde av de store utstillingene til Kongeparets gave. Her kan du da ifra nå, åpning I dag, til ut september, se kjøretøyer, hestevogner, seltøy og store biler. Og en liten mini-Cadillac. En sterk Dette har vært veldig fin utstilling. Veldig bra. Det passer inn I elementet her, at det litt røft, og man har følelsen av gatelegg, men det virkelig fint. Forstår du som alle disse kjøretøyene har sin historie? Det noen spesiell av disse kjøretøyene dere ønsker å trekke frem? Ja, det jo den, bruken fra 39 som ble gitt til mine foreldre da de var på Amerika-tur I 39. Som da ble den bilen som de som kjørte opp Karl Johan med I 45. Den har jeg faktisk kjørt selv. Du har kjørt nå, ja? Jeg har kjørt.